det flaska di, eller? Ja, ja, det flaska mi. Hvor du fant det? Nei, jeg fant det langt borti der. 4-5 dager siden jeg fant det borti der. Så det var hun kom flyttende mot land, og så tenkte jeg det at det noe ingen som eier på land, så jeg leverer tilbake. Ja, men det er jo flaskeposten min, herre. Hæ? Det er jo flaskeposten min, har ikke du lest inni? Nei, jeg leser ikke andre manns post, da. Ja, men da er vi. Jeg gjør ikke, men du, står du her på et øde øy, du da? Nei. Og? Ja, du er jo her. Men innfør jeg kom hit da, var du på øde øy? Nei. Og? Nei, da var jo jeg her. Ja, men innfør du kom hit da, da var det øde øy da? Nei, det vet ikke jeg. Og? Nei, da var jeg jo ikke her. Jeg sliter litt her, men jeg kjenner jeg... Men det var jo fin. Det var fin øy da. Ja, det er ikke så fint som folk skal ha det til. Ja, hvor fint vil folk ha det til at det er på øde øy da? Nei, 7-8 kubikk, tenker jeg. Det var et merkelig svar. Ja, det var det. Men det var kanskje et merkelig spørsmål da. Det var det. Men vi må jo nødt til å skrive en ny vino da. Jeg ser det, men jeg tror kanskje jeg liker at jeg skriver, for du har en tendens til å få igjen flaskene. De kommer liksom bare tilbake når du skriver dem. Men jeg kan skrive da. Gjør det. Men da skriver jeg, ikke levere denne flaske tilbake, Kveithau. Vi skriver på nordlendinga. Ni har ikke lut. Hvem er vi som ikke har noe lut? Det er jo vi det, da. Ja, hvordan vet du at jeg ikke har noe lute? Ja, har du noe lute? Nei. Ja, hvor skal vi lute, da? Nei, jeg tenker kanskje at hvis vi hadde lute, så kunne vi leve på lute og kast vatten. Og, ja. Og ikke bare kaldvatten. Ja, men vi har ikke noe kaldvatten. Nei, vi har ikke noe lute heller, da. Nei. Nei, men jeg hadde lute, da. Hadde lute? Ja, men jeg brukte opp det. Brukt opp det? Ja, jeg ble så lei til at jeg lå rundt på øya her, det var bare i veien. Du ble lutlei, si. Ja, det kan du si. Det var det jeg sa. Ja, den kjøper jeg. Ja. Den er ikke sals. Hva er det? Lute. Ja, men du hadde ikke lut, sa du. Nei, men jeg kan ikke selge en ting jeg ikke har. Kjenner jeg blir litt vanskelig å kommunisere på en liten plass som her. Ja, bare vent til det blir flo. Blir flo. Men du har ikke tenkt å sette opp et lite hus eller en sånn veranda eller et eller annet opp her? Altså, nei, alt kommer innom det 100-metersgrensen, så det er bare trøbbel. Jeg kjenner en liten distans her, altså. Det er litt vanskelig å kommunisere her nå. Ja. Ja. Men hvordan kom du hit til da? Nei, jeg fant en flaske også. Men det var ingen her da, når jeg kom, så... Jeg kom derifra, da. Kom derifra, du? Ja. Det er djupt der. Ja. Men du har ikke noen mobiltelefon, da? Jo. Ja, men du kunne ha ringt, da. Ja, men det er så fryktelig dyrt å ringe utlandet, så. Ja, men jeg skal betale, så ringer jeg. Ja, men nå er jeg tom for strøm. Å, helvete. Men jeg kunne ha gått og tenkt på, jeg begynte å svømme tilbake, da, men jeg vet ikke. Det er ganske djupt der. Ja, det er rett ned. Nei, men du, da liker du her, vet du, for her er det så langrunt, vet du. Jeg kan ikke svømme. Ja, det er det. Det liker du ikke, jeg vet.